er ikke beskyttet mot livet. Og jeg tror det er en løgn dette om at hvis du blir kristen, så skal livet ditt bli fint og flott og en dans på roser. Det er ikke sant. Når mamma døde, så knuste jo det på en måte det bildet jeg hadde av den typiske søndagsskole i Jesus. Jeg bare husker at jeg var så sint. Jeg var så sykt sint på Gud. Tenkte, ok, hvis du skal være sånn mot meg, da skal jeg sammen vise deg, liksom. Jeg skal i hvert fall ikke leve med deg lenger. Og så bare begynte et liv uten Gud. Folkens, så er det teamtur, og dere skal få være med og gjøre Guds godhet synlig der dere kommer. Så det dere har lært her av godhet, anerkjennelse, raushet, det skal dere nå få lov til å vise. Og på den måten så skal folk få se at Gud er god. Så nå skal vi høre kort hva hvert enkelt team skal og be for hvert enkelt team. Og da starter vi med Trondheim. Vi har egentlig ganske mye planer. Prøver å komme oss litt ut på gata, godhet, outreach og sånn. Gajan kjenner jo masse folk i Trondheim. Så det er mange veldig som vi skal besøke. Vi skal på bønnemøte hver morgen klokka 7. Så vi prøver å holde timeplanen litt mer åpen, kanskje, sånn at Gud kan lede oss litt. Dette teamet, det bærer på verdens viktigste og verdens beste budskap, Herre. Jeg bare ber om at du skal hjelpe dem til å formidle ditt budskap, Herre, og du skal lede dem inn i gode veier, Herre, sånn at de kan være med og se at ditt rike går frem, Herre. Bære frukt innenfor ditt rike, Herre. Jeg ber om at de skal få se som ditt perspektiv, at når motstand kommer, så kan de få se det positive i det, at du er der også. Nå skal jeg hjem til Mandal for å besøke lillebroren min, som har vært i en ulykke. Så han har veldig mye vondt, og han kan ikke gjøre så mye. Så det skal bli fint å besøke han. Hei, hei! Hallo. Bakka? Ja, det har begynt sånn forsiktig. Det er spesielt for meg å dra til Trondheim på teamtur, fordi jeg har studert der og skal også opp og fullføre studiene når jeg er ferdig her på Bibelskolen. Jeg tror Gud kommer til å gjøre store ting i Trondheim, og jeg har kjempetro på de kristne som er der oppe. Hvis noen på en måte bare starter en sånn kjedereaksjon i Trondheim, så er jeg helt sikker på at det kan bli en sånn et sånt miljø for å gjøre ting som endrer verden. Hei. Hallo! Oh. Hei. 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 Hva er det? Min er det. Ja, hvordan er det? Hæ? Litt av en bytse du har tatt der. Åja, oh, de er
Det er egentlig vinterskoene mine, men jeg bare tenkte jeg måtte ha noe annet enn joggesko med meg også. Hvordan går det med Mathias? Jeg tror det går bedre. Jeg lurte jo etter hvert på, liksom, når du opplever sånn som dette her, hva liksom ber du, har du bedt til Jesus, liksom? Ja, det var det første jeg gjorde, sånn. Ja, med en gang det smalt, med en gang han lå der, så ba han, Gud, hjelp meg, hjelp meg. Først så kom jo en kvinnelig lege, så kommer ambulansen med min gode venn og broder, Bjørn. Og så kommer like så godt en av Norges beste traumeleger syklende forbi og tilbyr sin hjelp. Så... Ja, det er helt sprøtt, altså. Når ulykka først er ute, så er Gud der liksom med rett folk på rett sted, til rett tid. Det er som å komme hjem. Ja. Så brun du har blitt. Ja. Følg klem da. Ja. Hei. Hei. Det er så godt å se deg. Ser jeg. Det er godt at det går bra med deg. Jeg ble veldig redd, vet du. Jeg var så redd for deg. Nei, se! Jeg tror det. Da jeg var 14, så gikk mamma bort. Hun hadde hatt kreft i 4-5 år, cirka. Og så ble det for mye, så døde hun. Jeg bare husker at jeg var så sint. Jeg var så sykt sint på Gud. Jeg klarte ikke å forstå at en Gud som kunne la mamma dø, var god. Og så bare begynte... Så begynte et liv uten Gud etter det. Jeg oppsøkte ting og miljøer som drukna på en måte den sorgen da, og fylte det tomrommet. Det var et skikkelig, skikkelig dårlig miljø. Det var rus, mye vold. Det gjorde at jeg ble utrolig deprimert. Men samtidig også veldig sånn følelsesløs. Pappa var desperat etter å få meg ut av det miljøet. Så det han gjorde var at han skaffet seg tilgang til min Facebook-konto, gikk inn og leste mine meldinger. Da fant han plutselig ut hvor vi befant oss og hva vi holdt på med. Så han kunne dukke opp på stedet i det vi var i ferd med å gjøre noe dumt. Jeg hatet det jo, og jeg hatet han også. Jeg tror ikke det er et for sterkt ord å bruke. Det var ofte så ille at han måtte reise ifra mine tre små søsken på natta. Og ut og kjøre, ut og lete etter meg. Men etter å ha stått på kjempelenge, og med selvfølgelig Gud på laget, så klarte han å få meg ut av miljøet. Og ikke lenge etterpå så falt det miljøet sammen, takket være pappas innsats. Åh, så fin det er pappa. Ja, se. Får jeg ikke lov til å kose med meg? Happy!
Det går bra. Stig på, stig på. Ok, hva er det vi tenker er liksom målet med dette her, hvis vi skal liksom drømme litt? Hva hadde vært fett hvis vi fikk til? Nei, altså det er jo kult å bare gi noen en bedre dag ved å overraske dem med en matpakke. Det er litt artig hvis noen får en sånn stopp-opp-effekt, da. Ja. Det er litt gøy å få litt samtaler, synes jeg. Hvorfor gjør vi egentlig det her? Det er hvor mange samtaler du får halv åtte om her, da. Men altså, det er ikke rent få dager som hadde vært ganske mye bedre hvis noen hadde møtt meg på vei til skolen og bare sagt «Hei, har du lyst på en matpakke?» Har dere lest oppdateringen fra Mikael? Skal jeg lese den på dialekt? Ja. Mikael skriver dialekt. Jeg har lest dialekt med skarra. Og må jeg? Ja, du må! Liten oppdatering fra Sotra. I kveld har vi vært på flytta for hun dama til venstre på bildet. Vi opplever at vi får lov til å gjøre en forskjell bare ved å være her. Gud er allerede i aksjon. Vi får bare lov til å henge oss på. Ja. Jeg synes vi har det kjekt. Friends, follow me. A time of me. Hva skriver dere på? Skal jeg bare lese, liksom? Ja. Hei på du. Trekk pusten og smil. Dette er ikke en bot. Jeg vil bare si at du er fantastisk og verdifull. Håper dagen din er bra så langt, og at den bare blir enda bedre. Hva skriver du, Hanne? Vil du ta et eksempel? Åh, han er så klein. Ja, jeg liker klein. Jeg skrev, et smil, en kopp kaffe, tjenester, en gul lapp i bilruta. Tenk over hvor lite som skal til for å muntre opp dagen til noen. Utfordre deg til å gjøre nettopp dette. Ha en fantastisk dag videre. Åh, du skrev utfordringen, det var lurt. Skal du en utfordring? Åh, kan vi skrive den utfordring også? Escape from a nest, world's unrest, yet to see. We'll grow. We will roam this land till everyone understands our dream. Amen og god natt! God natt! Da jeg bodde i Trondheim, så sto jeg og gutta i kollektivet opp klokken 7 hver morgen, og så ba vi. Og det har de fortsatt med etter at jeg dro. Hei, Degan! Det gjør noe med deg når du starter dagen med å sette Gud først. Halla. Hei! Hei! Halla. Ja. Jeg synes wow, det er så kult og sykt inspirerende det dere gjør når dere står opp klokka 7 og ber sammen og leser Bibelen sammen og sånn. Ja, det er det. Mm. Veldig inspirerende. Men dette her er kremen av unge menn i Trondheim. Det er ingen tvil om det. Jeg synes den Bibelen her også er imponerende slitt. Til å være en 2011-utgave. Det er Guds utvalgte og heilage og elsket av han. Kvinner underordner mennen dykker, som det sømer seg i Herren. Men elsk kone dykker og er ikke harde mot deg. Kristus er den Herren du skal tjene. Vi lengter etter å prise ditt navn og få se mer av hvem du er. For vi vet at det livet du har, det er så bra, og det har vi lyst til å ha tak i. Takk for disse ARK-elever nå, som komme på besøk tidlig i morgen. Takk for at de er med og oppmuntrer oss, og at vi får lov til å ha fellesskap i lag. Jeg spør meg at de må få en bra tid her i Trondheim, og at de skal få lov til å være til velsignelse for byen her. Ok, har vi med alle matpakken? Ja. Good to go. Munkegata. Ja, tenkte egentlig. Eller torget. Kan vi ikke bare gå og se hvor det er folk? Vi skal bare ta en ødeliten bønnings før vi kjører. Ok. Ja. Kjære far, nå er det din godhet vi har lyst til å nå
Trondheim med. Mm. Nå er det en forlengelse av det du har gjort for oss. Vi har lyst til å gjøre for andre. Ja. Matpakke. Vær så god. Lunch. Matpakke. Vær så god. Takk. Hei, har du lyst på en matpakke? Hei, vil du ha en matpakke? Vil du ha en matpakke? Ja. Vær så god. Ha en fin dag. Hva er det? Det er et brødskive med ost og skinke og salat. Og... Nei, nei, nei. Det er bare fordi folk pleier å glemme en matpakke. Bare spis den. Det er kos deg. Ja, ha det bra. Du har håndskrevet en melding på. Ja. Det var jo stor art. Tusen hjertelig takk. Det var hyggelig. Hvorfor det? På grunn av? Jeg tenkte kanskje folk trenger matpakker hvis de har glemt. Og så bare å dele ut. Ha en fin dag. Du, vil du ha en matpakke? Ja, takk. Det passer deg godt. Passer deg godt? Ja, tusen hjertelig. Du, det er bare hyggelig. Ha en fin dag, da. Ja, tusen takk. Lige så. Har vi noe flere? Dette gikk jo dødsfort. Skal vi, kan vi bare gå litt? Det gjør ikke noe at det er rett. Jeg tar alt for det. Det er veldig tunnelig. Du har ikke lyst på litt smoothie? Skal jeg hente til deg? Ja. Er du klar? Han vil ha. Hvilken er det da? Au! Han kutter meg om å sjekke. Okay. Du må bare be. Ja, skal jeg be for deg. Kjære Jesus. Jo, fordi du skal jo ha prøve. Ah, ja. Ja, Jesus, jeg ber at du skal hjelpe Sara til, også, til å prestere, til å huske det hun skal. Til å kjenne seg rolig. Mm. Takk at du vil hjelpe henne. Amen. Amen. Da blir det seiersrapporter. Ses. Ha det. Ha det. Husker deg, husker deg. Ha det fint. Å, så deilig det er jo det. Tuller du? Har deg en egen kalender. Hva da? Helmersen familiekalender. Vi er på vei frem mot år 2005. Og nyforelsket. Hva er sannsynligheten for at to norske mennesker møtes og blir forelsket, og så begge to afro? Ja, det var jo de som trodde at vi var tvillinger. Det var jo mamma som tok seg av alt dette her, vet du, med bilder og satte inn i album og sånn. Har du fått ring av meg, eller? Hei, det er den! Er det det? Ja! Se! Det er den! Det er denne! Ja, tenk det. Yes! Så kult! Men du ser jo, det er jo mest bilder av meg og dere, da. Ja, det er det. Det er fordi hun likte ikke å bli tatt av særlig bilder. Nei, det var det jeg trodde. Spesielt etter at du ble syk, da likte hun ikke å bli tatt bilder. Nei. Vi må bare se om du ligner på mamma. Du gjør jo det. Takk. Dagen før hun døde, så var jeg på sykehuset, og da hadde mamma satt av tid da, for hver av oss søsknene. Sånn at vi skulle få alenetid sammen med henne. Og vi skulle si ha det da. Da var det først og minst det, og så gikk det oppover til meg. Og jeg klarte ikke å si noen ting når det ble min tur. Greide det ikke. Det var umulig. Mamma klarte heller ikke å si
å si noen ting, men det var jo fordi at hun var så nærme slutten at det er klart det tar på å skulle si ha det til et barn, sant? Sitt eget barn. Og når du da skal gjennom tre stykker, så er det ikke så mye igjen til det siste. Jeg satt her, og det var så mye jeg hadde lyst til å si, men jeg fikk ikke til å si noen ting, sant? Men jeg vet at hun forstod. Neste dag så kommer pappa inn. Så sier pappa da at nå er mamma sammen med Jesus. Helbredelse er jo et av de store mysteriene innenfor det vi tror på. Fordi at det finnes ingen fasitsvar. Man kan be for noen, så blir de frisk. Så ber man for noen andre, så blir ikke de frisk. Men ingen av de jeg har bedt for som er alvorlig syke, har blitt frisk. Det skal jeg ikke si. Helbredelsesrommet er åpent hver lørdag for alle som har behov for det, og alle som vil komme. Og vi på bibelskolen er med som en del av praksisen i menigheten. Et halvt år. Så nå er det 22. gangen jeg er her inne. Ja. Det er helt fantastisk. Vil du fortelle henne du har kreft? Jeg har tjukktannskreft som er ødelagt levra mi. Så vitenskapen sier nei, men det bryr ikke meg om. For jeg tror på en stor Jesus som skal gi meg friske. Ja. Så det, sånn er det bare. Ja. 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 Greit å legge hendene på det. Oh, ja. Bare høre litt først hva Den hellige ånd har og fokus på. Pappa, ved tro så skjer det store ting. Og du, pappa, kan gjøre ting som vi mennesker tror er umulig. Ting som leger tror er umulig. Og jeg ber konkret om at Gunvor skal få full helbredelse. Bare overhøse med full helbredende kraft og full legedom. Takker deg for alle planene du har for Gunvor. Takker deg for at du har så mye kult for deg fremover. Jesus, du er deg alltid, uansett hva som skjer. Jeg bare takker deg for at hun er ditt barn. Hun er din elskede datter, og du kroner deg som en prinsesse. For at du er kongen, og du er den mektigste av de mektigste. Og du gjør mirakler, Gud. I dag så vi vil se mirakler. Jeg vil ikke si at det gir folk falske forhåpninger, men jeg vil si at det gir litt håp. Du er helt fantastisk hver gang man får lov til å se helbredelser skje. Du får se bein vokse ut, og du får se at ryggsmerter forsvinner. Det er så utrolig bra. Det skjer jo ikke alltid nødvendigvis. Men du ser alltid at folk som har blitt bedt for, de er forandret. Og det tror jeg ikke at man kan argumentere mot, da. Fordi at du ser det så tydelig at smertene er kanskje fortsatt ikke vekke, men mennesket er forandret. Fantastisk. Åh, det er så godt å være, det er så glad for at jeg er ute i rommet. Godt å ha det. Ja, godt at du kommer. Ja, jeg kommer hver gang jeg vet det.
Jeg håper jo virkelig at jeg som ikke-kristen hadde vært like opptatt av godhet. Men jeg tror ikke det, fordi jeg må ha forstått det av meg selv, og så god tror jeg ikke at jeg er så grunnleggende, på en måte. Hadde ikke jeg hatt den undervisningen, den moralen lært, da. Hvis man skal se på det liksom misjonalt perspektiv, da, så er det ganske sjanseløst å bare dele ut en matpakke uten å si «Jesus er god, tro på han». Ja, men skjønner du hva jeg mener? Det kan jo virke liksom bare som om vi bare bruker noen ressurser på noe som overhovedet ikke har noen effekt. Er ikke godhet nok til å være sin egen effekt, eller må vi også si «bli kristen», liksom? Men hva tenker du, hvorfor tenker du at det er viktig i seg selv, da? Det er jo, Jesus var jo god, sant? Alle han møtte var han god mot. Men så tenker jeg at kanskje hvis det på en måte er med å plante et frø, da, så kan Gud få jobbe videre med den mennesket, og så kan det bare være en liten velsignelse i seg selv. Du merker jo fort at liksom her er det mulighet for å åpne en samtale om Jesus. Og da er det jo greit å ta han, men liksom, ja. hvis det er liksom det du går inn med, så tror jeg at det er veldig avskremmende. Liksom, sånn. Det er jo faktisk mitt ønske om at du skal få oppleve det jeg har funnet som en velsignelse i mitt liv, som har gjort på livet mitt. Liksom. Og så er holdningen det at hvis jeg prøver å fortelle noe om Jesus, eller fortelle noe om det som har gjort livet mitt så konge som det er, så er det litt sånn der, slutt å selge, liksom. Slutt å selge der religionen din til meg, liksom. Men sånn er holdningen, så da er det mye lettere å møte folk med godhet, da, i stedet for å prøve å selge inn kristendommen. Fordi folk er litt lei av det, tror jeg. Ok. Så da... Jeg kan jo ikke gå med den. Da skal jeg bruke den da. Ok, skal jeg bruke den på konfirmasjonsgudstjenesten på søndag? Ja, takk skal du ha. Du skal være sunn, god venner. Sånn da. Ja, ok. Det var kult. Var det? Jeg får. Skal du være med på søndag? På konfirmasjonsgudstjenesten? Jeg skal tale. Og jeg og Sara skal synge. Å, skal du synge, Sara? Ah, så gøy! Vi skal synge «Ved livets slutt». Skal dere? Ja, men slippe å si «Ved livets slutt». Jeg skulle ha trodd på Gud. Jeg undres Gud, han som alt gjør vel. Verdens redningsmann. Jeg tror at man kan velge evig liv, eller så kan man velge død. For godt. Og da velger jeg liv. En evighet. Hvor jeg skal få se mamma igjen. Hvor jeg skal endelig få se Jesus. La meg slippe å si ved livets slutt. Jeg skulle ha trodd på Gud. Fy søren, det er så mye folk der. Jeg er så gira! Mente du at hvis du ikke tror på Gud, så kommer du til helvete? Eller? Nå må vi huske på hva vi avklarte om at vi skal snakke ikke i munnen for andre. Dere sier at det er noe galt med de menneskene som tiltrekkes av samme kjønn. Jeg skjønner ikke hvorfor det er noe galt i det. Hva ville jeg gjort hvis jeg var homofil? Jeg vil høre ham si ved livets slutt. Min trofaste tjener vel. Monster.